Da ønsker jeg dere velkommen tilbake til Egypt, og i dag skal vi se litt på hverdagslivet i oldtidens Egypt. I Egypt var menn og kvinner på mange måter likestilt. Kvinner kunne akkurat som menn eie land, vitne i en rettsak, skille seg og arve eiendeler. Det var slik at noen yrker som veving og profesjonelle sørgere bare kunne utøves av kvinner, men de fleste andre yrker var tilgjengelige for begge kjønn. Også det å jobbe som tjenere for rike familier. Faktisk så har det jo også vært flere kvinnelige faraoer, som for eksempel Hatshepsut og Kleopatra. Husene i Egypt var ofte bygget med tre rom. Inngangen, ofte med en liten benk som sannsynligvis hadde en liten statue av en beskyttende gud. Et seremonirom som var rommet for å ta imot gjester. Og til slutt var det enten et soverom eller et kjøkken. De hadde stoler, kister og lagringsmøbler. Når de spiste middag, hadde alle hvert sitt mindre bord til å spise på, i stedet for ett stort. Status og rikdom spilte også en stor rolle i forhold til hvilken stil eller størrelse husene hadde. Vanlige hus ble bygget av soltørkede leirstein. De som var rikere hadde ofte hus som først var malt i hvitt, og som så ble dekorert med ulike motiver. De som hadde viktige jobber for staten bodde ofte i store hus med mange rom som var luksuriøst utsmykket. Men bare templer og graver var bygget av stein. Disse ble bygget for å vare evig. Familie var svært viktig for egypterne, og giftermål var en sosial kontrakt i stedet for en religiøs seremoni. Barn ble sett på som en velsignelse fra gudene. Far, mor og deres barn var kjernen av familien, men noen ganger bodde også svigermor, søstre, tanter og svigersøstre sammen med dem. Husdyr er en gammel tradisjon som ble introdusert for 6000 år siden. I Egypt var det mange tegninger som inneholdt barn sammen med husdyr. Katter ble først husdyr i Midtkongedømmet rundt år 2055 til 1650 før Kristus. Hunder var populære under hele perioden, men til og med apekatter, falker, bavianer, esler og kuer ble temmet. Husdyr ble til og med mumifisert og begravet som et familiemedlem. Som i alle gamle sivilisasjoner så var tilgang på mat en viktig del av livet. Spesielt når man er i et land som er så avhengig av oaser og elver for å opprettholde et matforråd. Bygg og emmer var de to kornsortene som la grunnlag for maten i Egypt. I Egypt var staten eller farao og templene de største landeierne. De ansatte mennesker til å dyrke den fruktbare marken for dem, eller de leide ut marken til å bli dyrket av andre. I det gamle Egypt brukte de enkle verktøy som hakker og vingeploger dratt etter kyr for å lage spor til å legge frø i. Det var tre viktige sesonger å merke seg når man skulle dyrke maten. Disse var Aket, Peret og Shemu. Aket var da flommen begynte. Dette var da stjernen Sirius kom frem i juli. Peret var tiden da marken ble gjort klar, ploget og sådd. Dette var mellom oktober og november. Shemu var perioden med innhøsting og ikke minst betaling av skatt. Shemu var fra mai til september. Det kunne være vanskelig å dyrke i Egypt. Noen ganger kunne det være tørke eller vannmangel i Nilen. Vi har hørt historien om Josef i Egypt som profeterte om 7 gode og 7 dårlige år. Faraoene og prestene skulle da være folkets beskyttere, og de tok da til å snakke med gudene på vegne av menneskene for å få en ende på tørken. En farao skrev en slik fortelling på en stein. Der forteller han historien om hvordan han var bekymret for folket sitt i en hungersnød, og hvordan faraoen som het Djoser oppsøkte Knum, guden som beskytter regionen og som er kilden til tørken, og ga ham gaver for å få ham til å avslutte tørken og for å få flammen til å komme tilbake. Dette er en viktig beskjed fra lektor Amundsen. Hvis du likte denne videoen, så se en til da. Husk også å subscribe til kanalen sånn at du får beskjed om når neste video kommer ut. Fortsett å studere, fortsett å dyrke kunnskap.